trist det, fordi at vi spiller igjen nå. Ok, Banjo mot Rob. Se hvordan dette går. Jeg bruker allerede en Wonder Ring. Allerede med nummer på 50%. Ok, får ikke smash-angripet. Alright. Dette er vann, dette er vann. Wonder Ring får komme tilbake. Se på Northard bare tulle med Gyroen. Nesten, nesten. Ikke helt, ikke helt. Unregrabber og Blaze Spike. Den er tøffe, den er tøffe. Skulle ikke ha regrabber. Ok, nå tok han Gyroen. Hva skal han bruke han på? Han kaster han opp. Han traff med han. Han traff med han. Ikke noe laser. Helt ennå, ok. Treffer spot-dodgen. Se på Northard. Sitter på 160%. Han satt på 160%. Nå er han en stokk mindre. Hell yeah. Ok. Til, forsøk til. Det er plattformene. Det er tøffe. Kom litt til Toby Kenten der. Kan du drepe noen litt kjappere? Kommer det en kombo? Nei, ingen kombo. Pew! Ok, nå fikk han landa. Nei, ton. Ikke tull med det. Ja, mer prøv. Ok, sorry. Måtte se litt vekk. Hva har skjedd? Ok, Northard. Fannes på høy prosent. Får med en kill move. Han bommer på alle. Ok. Det så som en forward her. Kan gå hvor som helst, dette nå. Absolutt. Bomba. Kombo ikke fra bomba. Prøver heller en gyro. Han treffer ikke på disse begravelsene sine. Forward air. Ja. Det er ikke nok. Det er ikke nok. Northard har nok DI til å komme seg tilbake. Men han kommer ikke tilbake fra backthrow. Ok. Enul til Kaber. Prosentledelse fra Northard. Klarer han å gjøre det til en win?
Ok, vi har nett igjen. Tror nettverkskabelen er ikke helt god. Men se. Ja, begge to på... Ja, kom inn, jeg ser begge to på to stocks, og så blir det med en gang. En stock for Northard. Ser ut som Kava har tenkt å ta denne her. Han får ikke gjort mye akkurat nå. Ok, jeg sier det, og så tar han for advantage mot Northard med en gang. Bygger opp litt prosent i det stille. Ok. Skyter Northard tilbake. Sender han av med Gyro. Han får ikke bounce. En gang til med Gyroen. Og Jablock. Skal Carver ta det igjen uten å miste en stokk? Ok. Nå tok han Gyroen. Igjen. Prøver seg. Prøver å komme seg inn i Northard. Men med denne prosenten... Er det ikke mye som skal til? Bare bygge opp med... Er det annet å si? Og ender det med up-tilt eller en up-smash. Ikke helt sikker. Men nå har vi heldigvis stream tilbake igjen.